Hei, du fra Vålerenga fotball som har vært og trent hos oss i Oslo bokseklubb fra januar til mars 2019. Du må melde deg inn som medlem i Oslo bokseklubb. Det kan du gjøre enkelt ved å gå til osloboksklubb.no. Her velger du innmelding. Her finner du en link hvor du kan gjøre registreringen. Da kommer du til Norges Bokseforbunds medlemsportal. Her velger du bli medlem. Du skal velge klubben. Det er selvfølgelig Oslo Bokseklubb. Den gruppa som du skal velge, det er Vålerenga fotball slash boksing. Navnet på den som har vært og trent hos oss. Trenger også e-post, og da er det som oftest e-posten til den som skal betale, eller man kan legge inn sin egen og sende den videre eventuelt til den som skal betale. Det koster 50 kroner. Kjønn på den som har vært og trent hos oss. Fødselsdato på den som har vært og trent hos oss. Adresse. Og postnummer. Da trenger du ikke å tenke på, den finner byen automatisk. Mobilnummer. Så velger du send inn. Da vil du motta en mail etter noen dager, hvor du da finner en link hvor du har muligheten til å betale de 50 kronene det koster for å ha trent fra januar til mars 2019.